Jeg er klar for å stille i hvert fall og bli ferdig. Men jeg håper jo det da. Formen din er bedre enn noen ganger i hvert fall. Ja. Og fysikken din. Du har faen gjort jobben din om season. Jeg kan ikke klage på det. Det er all in hver dag, ikke sant? Det er all in hver dag, ja. Hun legger inn arbeidet, så det skal ikke stå på det, for å si det sånn. Det er bare hvordan hun klarer å prestere på scenen som er som har noe å si. Daglig så lenger hun arbeider hver eneste. Så, hvis hun gjør alt hun skal gjøre i morgen, så blir det proffert. Sliter du med nerver, eller? Ikke ennå. Ja. Nei, sånn, når du gjør rett før scenen? Jeg hater å stå på scenen. Du hater å stå på scenen? Jeg hater. Jeg blekker helt ut, liksom. Det er sånn at du ikke husker noe etterpå? Jeg husker ingenting. Du husker det? Så da... Men begynner du å grue deg nå allerede i kveld, eller kommer det først i morgen? Kjente kanskje litt på det i går, men da visste jeg ikke hvordan det så ut. Og nå tenker jeg det ser ut som lokalen på Sandefjord Open, så det går fint. Jeg trodde det skulle være større. Så det går greit. Og så har man jo lært litt gjennom konkurranser da. Så backstage-musikken er rolig, ikke rock da, så ja. Så har det blitt noe bedre fra den første gangen du stilte, eller er det omtrent ikke? Ja, sist når jeg stilte i Two Bros i Oslo, så var det i hvert fall det beste jeg levert på scenen, og følte at jeg var ganske rolig da. Ja. Så da. Vi har jo sett litt at du skjelver litt når du står på scenen. Kommer det på grunn av... Det kommer ikke bare på grunn av nerver, nei. Det er et eller annet med bein etter operasjoner. Og det er veldig få som klarer ikke å finne ut av hva det er. Det er en fyse som mener at det er så tight muskulatur da, i låret. Som gjør at muskulaturen blir dratt, og at den er så sinnssykt tight. Så jeg prøvde trykkbølgebehandling og alt mulig rart, og tøying og foamrulling. Men det begynte jeg på under diett, og da har det kanskje ikke så god effekt som det skulle hatt. Da. Men har du den skjelvingen even når du... Også når du øver posering for deg selv, eller? Det er ikke bare kun på scenen da, eller? Nei, men det er jo i beintrening også. Ja, ja. Altså bare jeg tar en RDL liksom, så rister det. Så det er jo noe med beinet, det er ikke bare nerver da. Skjønner. Faen så irriterende da. Ja, ganske irriterende. Ja. Men det får man ikke gjort så mye med, tydeligvis. Nei, det er ikke på kort tid kanskje i hvert fall. Nei. Men det blir jo litt og litt bedre hele tiden. Ja. Så, med litt behandlinger og jobb rundt det, så ser det ut som det blir bedre. Ja. Så har uken vært siden Two Bros, det er vel en måned siden nå, ish? Ja, det har vært helt lik som de tidligere, egentlig. Det er bare å surfe gjennom og litt kardio og spise det samme. Ja. Det har ikke vært sånn helt nede i kjelleren enn så lenge, eller? Nei, jeg var ikke nede i kjelleren på slutten heller, så... Energien har vært grei, det var mer vitt i egentlig, men da var jeg jo klar ganske tidlig da, så det var jo egentlig bare å surfe gjennom og ja, få litt energi og få ut fatig og ja, så det har gått greit. Coacher du selv, eller har du... Ja, vi coacher sammen. Dere coacher sammen? Ja. Vi coacher sammen, ja. Og så funker det? Det funker greit 90% av tida. Men man merker jo at når begge er på diett og man coacher sammen, så blir jo lunta litt kortere. Jeg kan ikke ljuge å si noe annet, men jeg føler vi klarer det ganske bra. Det har ikke vært veldig mange krangler eller dårlige perioder. Nei. Det er vel ikke energi til det? Nei, det er kanskje det. Man har ikke energi, man tenker bare, nei, det her orker jeg ikke, nå vi bare legger det ned, og så... Vi krangler jo aldri ellers. Nei, vi gjør ikke det. Og så flytta midt i prosessen. Ja, liksom. Jeg skulle til å si at Nikolai fortalte meg at dere hadde kjøpt nytt hus midt i preppen. Yes, vi har nok det høyeste diettkjøpet i Norge, tror jeg. Jeg har aldri hørt det. Jeg har kjøpt en ny bil på diett, men nytt hus til mange millioner, det topper det. Ja, det var ikke planlagt, det var på diett. Det var et diettkjøp, det var et spontankjøp faktisk. Vi bestemte oss på fredag og kjøpte på mandag, så... Ja, med dagens renter så er det toppnors. Veldig god tegn. Så vi fikk lånebeviset etter vi hadde kjøpt huset. Så det var spontankjøp. Har du løpt til å begynne å flytte av?
Ja, da vi flyttet inn I under preppen. Ja da, 1. august flyttet vi inn. Oh my god. Så, men det var egentlig ganske greit, for vi hadde så mye å gjøre, så dieten liksom fløy egentlig ganske fint da. Så. Ja, det det beste å ha noe å gjøre. Ja. For det jo bare sitte stille og ikke gjøre en dritt, det det verste så fint. Ja. Det sant. Så vi har skrudd møbler og garderober og flyttet I en måned. Du eller begge to? Begge to. Ja, begge to. Hun har ikke gjort noe mindre enn meg, for å si det. Helt klart. Det var brannalarm. Det var bare det som manglet, det var brannalarm. Masse lykke til, bare. Tusen takk.